Nyhetsvar, Jesus Krist, du er dratt inn hit, banket opp og utstøtt av ditt folk. Kan du si meg hvorfor de forlanger dødsstraff? Ja, det konge spytt ut, hvor er riket ditt? Du vet Israel er mitt. Jeg var aldri konge her på jord, de misforstår. Nyhetsvar, et kongerike finnes kanskje for meg om jeg visste hvor. Så du er konge? Det der er dine ord. Jeg søker sannhet, men ser at løgner gror. Men hva er sant? Er sannhet åpenbar? Kan samme sak ha flere sanne svar? Bort med Jesus!